Ja, shalom alle sammen. Veldig hyggelig å være her sammen med dere. Tredje gangen jeg her nå, så det begynner å bli tradisjon. Jeg kan kanskje sette inn i kalender for neste år at siste lørdag i august så skjer det noe stort. Hvem taler barnas sak? Og det kunne godt vært satt titel på det også, barneperspektivet. Som et utrolig viktig perspektiv i hele denne saken og denne debatten og hele tematikken, men som veldig ofte blir oversett. Og ikke bare oversett, men bevisst unngått. Jeg kan nevne et eksempel. Jeg har jo deltatt i kirkemøtet en del ganger, og på det siste kirkemøtet hvor vi skulle veta eller avvise en ny teologi om kjønnsnøytrale ekteskap og liturgier, så fikk vi tilsendt, vi som var delegater, 18 siders saksdokument om litt historikk og hva som var bestemt og hvordan vi nå skulle stemme og hva saken gjaldt. Ordet barn var ikke nevnt en eneste gang i det saksdokumentet om at nå skulle kirken forandre hele sin, ikke bare sånn samlivsetikk, men hele familieteologien. Alt som handler om familie skulle jo nå endres, men det ble ikke nevnt med et eneste ord, for barneperspektivet var ikke med. Og det veldig alvorlig, og det noe som merker også i vår tid når frikirken nå diskuterer. Barneperspektivet ofte veldig fraværende der også. Og det må vi virkelig ta oss sammen på og få med hele tiden. Det dreier seg ikke om to eller tre eller fire voksne. Det dreier seg om barnet, om familien, om kjønnspolaritetens betydning, og fødseler, og hvem foreldre, og så videre. Det den ene saken som dette handler om, barnas sak, barneperspektivet. Noe annet det dette med kjønnsforvirring. Og hvis jeg skal bare vise et klassisk eksempel på hva kjønnsforvirring består i, så det jo det som min navnebror Espen Ester Pirelle Benestad, som min femmenning, hvis noen lurte, han fikk si det en gang på Dagsrevyen, at... Han fikk si uimotsagt på Dagsrevyen for noen år siden, kjønn sitter ikke mellom bena, men mellom ørene. Det liksom en sammenfatning av hele kjønnsforvirringen, og som pågår i skole og barnehage og overalt nå. Kjønn avhenger ikke av kroppen din, av biologien. Kjønn bare hva du føler og hva du har opplevd, hvilke preferanser du har. Og vi kan si masse forskjellig om det, det har allerede blitt sagt mye, men jeg synes noe av det som også en konkretisering av denne forvirringen, og hvor alt i oppløsning på dette feltet, det jo det som skeiv ungdom ofte presenterer når det ute på skoler og foreldremøter. Her det et PowerPoint-lysbilde som en venn av meg har tatt på et foreldremøte på hennes skole, hvor foreldre da ble invitert kvelden før, og da skulle barna deres lære om kjønns- og seksualitetsmangfold av skeiv ungdom. Og det var da, hvis vi leser fra venstre der, skeiv, kjønnsflytende, lesbisk, ikke-binær, panfil, aseksuell, homofil, bifil, agender, kjønnsinkongruent, heterofil, interkjønn, transmann, kjønnsfri, cis. Det noe av det som barna, jeg tror det var 5. og 6. klasse, særlig skulle foreldre derfra, de skulle lære om disse tingene, sånn at de var forberedt på noe av det de kunne velge blant. Eller hvis du bruker av Facebook, eller ønsker å bli bruker av Facebook i England, så kan du velge, sånn som i Norge, mann, kvinne, men så har du i tillegg noe vi ikke foreløpig har i Norge. Da har du et valg hvor det står others. Kan du velge blant disse 71 kjønnsidentitetene. Så dette jo det supreme eksempelet på forvirring, som da barn og ungdom blir konfrontert på også. Ikke på skolen foreløpig i Norge, får du alle disse 71. Men det den type tenkning da, at kjønn sitter ikke mellom bena, det sitter mellom ørene, sitter i følelsene dine. Så for dere som har lest litt kirkehistorie, så jo dette her en form for nygnostisisme, hvor man skiller kropp og følelser og sjel og så sterkt, at det egentlig bare hva som foregår i tankene og følelsene dine som betyr noe. Resten bare råmaterie for det du ønsker med livet ditt. Og en helt fullstendig og grenseløs frihet jo idealet, hvor ingen grenser, ingen begrensninger, ingen rammer, ingen forventninger, ingen normer. Du helt fri til å bestemme selv. Det klart at dette har jo også sin bakgrunn. Det kommer ikke plutselig sånn dalende ned over oss. Så jeg synes noen stikkord som
veldig nyttig å huske på, det disse her tre stikkordene I rødt. Individualisme, relativisme og ateisme. Når du har de tre I en sånn en mikstur, så får du veldig sterke saker som skaper, ikke bare forvirring, men skaper et helt nytt verdensbilde og en virkelighetsforståelse. Så individualisme, altså en ekstrem, sånn super, hyperindividualisme, hvor alle sin egen Gud. Hvem som kan bestemme over meg? Jeg her I mitt liv. Jeg må jo få avgjøre hva jeg vil gjøre med kroppen min og med alt mulig. Og kolliderer fullstendig med bibelsk tankegang, hvor det vi Jesu kropp, vi lemmer på et legeme, vi utfyller hverandre, og vi har fellesskap, vi forplikter oss på hverandres fellesskap med hverandre. Og så det radikal etisk relativisme. Alt egentlig like bra. Det finnes ikke noe som bedre enn noe annet. Hvis du mener det, da du intolerant og direkte fordømmende. Og så det ateisme, som jo ikke nødvendigvis at du ikke tror det finnes noen Gud, men han har ikke noe med meg å gjøre I hvert fall. Det finnes kanskje en skaper, men jeg lever mitt liv som jeg vil. Og da blir du din egen Gud. For det ingen autoritet over deg egentlig. Og dette jo ikke noe nytt opp gjennom historien, har det vært mye lignende, men den formen det får nå I dag, og ikke minst med internett, ting skjer på et sekund, så kan folk på andre siden av jorda få vite det noen sier, og det de viser I bilder og så videre. Det gjør at det nå går med en helt annen hastighet enn bare for noen få år siden. Men jeg synes det veldig interessant og aktuelt det som Paulus sier I Efeserne 4, Vi skal ikke lenger være umyndige småbarn, ikke la oss kaste hit og dit og drive omkring ved hvert eneste vindpust av ny lære. Så vi blir et bytte for menneskers falske spill og listige forførende knep. Men vi skal være tro mot sannheten I kjærlighet, og I ett og alt vokse opp til ham som hode Kristus. Dette som står I rett, vi skal være tro mot sannheten I kjærlighet, jo en nøkkel som allerede også nevnt her, på dette møtet, men som helt grunnleggende viktig, men så står det I en sammenheng, og det synes jeg veldig interessant, at det denne sammenhengen det utsagnet står I. Og det som står rett over der, over det med vi skal være tro mot sannheten, det med falske spill og listige forførende knep. Der tror jeg veldig mange av oss naive, at vi ser ikke at det masse skjulte agendaer, det masse hersketeknikk og maktspråk og manipuleringer, Og vi må begynne å avkle løgnen, og ikke bare tro at vi skal forsvare oss, men vi må også være litt på med å avsløre hva som ligger I mange av disse ideologiene, og de løgnene og de usannhetene som blir presentert. Men så, hvem taler barnas sak I spørsmål om kjønn og seksualitet I vår kjønnsforvirrede tid? Bare noen eksempler på hvem som ikke taler barnas sak nå om disse spørsmålene. Redd barna? Nei, dessverre. De samarbeider nært med foreningen FRI. Mye av det de skriver nå på nettsiden på Facebook, det nærmest avskrift av foreningen FRIs politiske plattform. Og det veldig trist hvordan Redd Barna blitt sånn superpolitisk korrekt. De gjør masse bra arbeid, men på det feltet her så svikter de, tenker jeg. Regjeringen? Nei, dessverre. Regjeringens handlingsplan for kjønns- og seksualitetsmangfold 2023-2026 ble presentert nå I februar, gjennomsyret av skjev teori og pride-ideologi. Det samme gjelder forslag om å forbi såkalt konverteringsterapi, og også et mulig vedtak om å innføre tredje juridiske kjønnskategori. Så alle disse tre tingene som ligger enten på bordet eller I ferd med å komme på bordet, I både regjering og I storting, der det skjev teori og pride-ideologi som dominerer til fulle Skoleverket? Nei, dessverre. Skolebokforlagene misbruker læreplanen og utgir skolebøker som gjennomsyret av skjev teori og pride-ideologi I flere fag. Den norske kirke, taler de barnas sak? Bare delvis. Store deler av ledelsen I den norske kirke støtter skjev teori og pride-ideologien. Barneperspektivet blir stort sett ignorert. Og da spørsmålet, ja, hvem taler da barnets sak I Norge I dag? Ja, det kan du si. Mor, far, verden. Vi prøver på det, og vi har jo mange støttespillere, og vi opplever veldig sterkt, og det ikke bare vi som gjør, men det det mange som ser, at det de kristne som de eneste som med som en organisert gruppe I størrelse. Det mange tusener, ti tusener, hundre tusener. Eller, det noen enkeltpersoner og enkeltbiologer, og det feminister og andre som også deltar, som på vår side. Men når det gjelder en stor samfunnspåvirker, så det kun kristne igjen
så langt jeg kan se. Det ikke en eneste fagforening eller en eneste fagetat, hverken I departementer eller andre steder, eller på sivile sektorer, hadde skole og lærerforeninger og psykologer og leger, ingen tør å markere seg her. Det de kristne igjen. Og da det oss, kort og godt, og våre ledere, og våre institusjoner. Og hvordan skal vi tale barnas sak I spørsmålet om seksualitet og kjønn I vår kjønnsforvirrede tid? Det første, det jo skaff, det kunnskap. Det helt grunnleggende. Kunnskap skaper trygghet og frimodighet, og den hjelper oss ut av frykten og tausheten. Sett et mål for å øke kunnskapen din. Bruk for eksempel 30 minutter I uka frem mot jul. Bruk ressursene på mor, far, barn og andre gode nettsteder. Se eget ark med 8 norske og 5 engelske nettadresser. Der har dere alle sammen fått dette arket. Og hvis dere ikke har fått det, så ligger det ute på ressursbordet vårt, ute få igjen her. Og hvis det noen som ser dette på TV, så gå inn på morfarbarn.no og finn det. 13 veldig gode nettsteder som kan anbefales samtlige. Ikke alle kristne, men de når det gjelder kjønn og dette, helt på linje med det som all biologi og vitenskap sier, nemlig at det finnes 2 biologiske kjønn. Motivasjonen din og målet ditt bør være at du blir I stand til å hjelpe barna og barnebarna dine med å forstå og begrunne sannheten om kjønn og seksualitet, ekteskap og familie. Vi behøver ikke å tenke at jeg må begynne å skrive avisen eller må begynne å gå I demonstrasjonstog. Nei, det viktigste vi må jobbe I våre egne familier, på våre egne arenaer. Og da våre barn og barnbarn det aller viktigste vi kan investere I. Og hvis ikke vi har råd til å bruke en halv time I uka på å dyktiggjøre oss selv til det, så tror jeg vi må be Gud om å gi oss den motivasjonen. Dann en studiegruppe eller ressursgruppe med noen venner eller med 2-3 personer fra menigheten din. En sånn ressursgruppe vil hjelpe dere personlig veldig sterkt, men også det kan bli en ressurs inn I menigheten deres. Dere kan begynne kanskje etter hvert å hjelpe ledelsen I menigheten til å få opp det temaet oftere. Dere kan kanskje selv holde noen små innlegg og så videre. Oppmuntre lederne dine til å bryte tausheten og legge til rette for at tematikken blir undervist regelmessig. Husk at våre meningsmotstandere medmennesker som Gud elsker. De ikke fiender. Husk at våre meningsmotstandere, ja det var repetisjon, husk at vi ikke kalt til å vinne diskusjoner, men til å vitne om hvem og hva vi tror på, og hvorfor. Snakk mye om det du for, ikke bare om det du mot. Slå deg sammen med andre foreldre. Oppmuntre hverandre, støtt hverandre, møt hverandre, ta initiativ sammen, for eksempel overfor skolens ledelse. Og der jo det initiativet som vi hørte om tidligere, som Helene fortalte om, at det nå dannes foreldre.net, Og vi håper å samarbeide med dem og støtte hverandre og andre organisasjoner også, kunne begynne å hjelpe hverandre til å få lokale grupper over hele landet. Så det blir veldig spennende nå neste par årene. Og så det et ord spesielt til fedre og besteforeldre. Ta ansvar. Skaff deg kunnskap, ta initiativ, samarbeid nært med kona. Du viktigere enn du tror. Og da tenker jeg ikke minst på oss fedre som ofte litt late eller vi har mangel på selvtillit kanskje på dette, ikke bare dette feltet, men også på det med åndelig liv I familien. Og det jo utrolig tankevekkende at det jo flere undersøkelser som viser at når far aktiv på et åndelig område I hjemmet, ber med barna, går I kirka, aktiv sånn som mor så stiger prosenten av de barna som kristne som voksne dramatisk. Hvis bare mor ærvare alle mødre som gjør en flott jobb, men hvis hun mer eller mindre alene, for far trekker seg, selv om han kristen, så det en mye lavere prosent som blir kristne av de barna I de familiene. Så det et vekkerop for oss fedre og besteforeldre. Og til slutt, la oss leve ut troen vår som foreldre og besteforeldre. En venn av meg sier til sine barnbarn, det viktigste jeg håper dere vil huske om meg, at bestefar var veldig glad I Jesus. Og hvordan vi det? Jo, vi må vise det, vi må leve det. Og så må vi be Gud om å gi oss styrke og utholdenhet og masse visdom. Så da lar jeg det stå på mens jeg går ned. Så det da det siste bibelverset, ikke det siste bare, men et av de viktigste på dette feltet, må være våkne, stå fast I troen, vær modig og sterke. La alt dere gjør skje I kjærlighet. Takk for meg.